Hei, nå har jeg akkurat tappet meg en Guinness-klone. I den så har jeg brukt byggflak fra helsekosten. Og det er ikke bare at det gir et ganske kult tett skum. Men siden det er fra helsekosten så må det kanskje være litt sunt også. Skål! Nå er det 14 dager siden jeg brygget mitt første brygg på Grandfatheren. Så i dag så er planen å tappe det ølet på fat, og eventuelt resterende som blir igjen på flasker. Så da har jeg lyst til å vise dere hvordan jeg bruker å gjøre det når jeg tapper øl. Det som er viktig nå, er at alt som kommer i kontakt med ølet, det må være desinfisert og skikkelig rent. Så når du skal tappe på fat og bruke lange slanger, så har jeg et tips. Det er å dra en tur på plantasjen eller en annen planteforretning og kjøpe en sånn, det er en sånn den som skal henge på terrasser med blomster i. Den er helt tett. Den fyller jeg med vann, og jeg bruker Starsand som desinfisering. En liten dart Starsand oppi. Sånn, da kan den ligge og godgjøre seg oppi der. Det er også viktig når vi bærer rundt på gjæringskaret at du ikke skvulper. Vi vil ha minst mulig oksygen inn i ølet når det er i karet. Så det er en ting vi bør tenke på. Her har jeg Cornelius-fata mine. De er ferdig vaska. Så jeg får ikke vist noen video nå med hvordan jeg vasker fat, men det kan jeg jo gjøre senere. De er vasket og står med Starsand-blanding, så den står under trykk, så den må jeg da åpne og tømme for Starsand. Den kan vi også legge oppi der. Og så må vi ikke glemme å ta en slurk og en liten pause sånn at vi kan kose oss litt underveis. Vi trenger ikke å skylle fatet etter at vi heller ut Starsand-blandinga. Det er til og med noen som mener at det gir bare enda mer fruktighet og bedre smak på ølet. Alltid lurt å ha en sånn pumpeflaske med Starsand-blanding på.
over på fat. Det vi må gjøre nå, det er å sette fatet under trykk og tilsette kullsyre. Fatet, det er to koblinger her. En for CO2 inn, og en for øl ut. Vi skal jo koble den her på der CO2 skal inn. Sånn. Og så bruker jeg å kjøre den opp til... Den er ikke lukka. Sånn. Og så bruker jeg å kjøre den opp på mellom 1 og 2 bar. Bare for å sjekke også at fatet er tett i lokket og koblingene. Det var tett. Mellom ølet her og lokket nå, så er det litt luft. Oksygen, det ønsker vi å få ut, sånn at ølet vårt ikke skal oksidere. Derfor tar vi tak i sikkerhetsventilen her og drar i den 5-6-7 ganger for å presse ut oksygenet. Det ølet inni her nå, det er helt flatt. Derfor ønsker vi å tilsette kullsyre. Hvor mye kullsyre vi tilsetter, det avhenger fra øltype til øltype. I beskrivelsen så linker jeg til en nettside hvor du kan se hvor mye mengde CO2 du trenger til den øltypen du har brygget. Nå skal jeg prøve å vise dere via den nettsiden hvordan jeg skal tilsette kullsyre i det ølet her. Her har vi altså nettsiden. Blar vi oss ned, så finner vi en oversikt over de ulike øltypene og mengde CO2 de ulike sortene skal ha. Lavere tall, jo mindre kullsyre, og høyere, mer. Jeg har brygget tysk hveteøl, som skal ha et sted mellom 3,3 og 4,5. Da blar jeg meg opp til kalkulatoren. Nå vil ikke jeg ha for mye kullsyre i ølet mitt, så jeg har slått inn 3,5. Og at fatet skal karbonere på 4 grader. Da får jeg beskjed at regulatoren skal stå på 22,5 PSI. Og da har jeg gått på Google og funnet ut at 22,5 PSI, det er 1,5 bar. Da må jeg først på med regulatoren. Og så må jeg justere trykket. Det gjør jeg ved å skru på regulatoren. Øke trykket her. Så skulle jeg ha 1,5. Hittil. Der, perfekt. Da skal jeg få satt den i kjøleskapet, så skal den stå der i en uke. Da var ølet satt i karbonering. Da er det bare den kjedelige ventetiden igjen. Men nå skal alt ordne seg selv, så da er det bare å smekke igjen kjøleskapet. Det ble ikke så mye øl igjen til flasker. Men litt grann ble det, så jeg har lagt 4 flasker i Starsand-blandinga sammen med korkene og flaskepåfylleren. Så vil jeg tilsette 1 karboneringsdrops per halvliter. Og så har jeg en sånn bordmodell av en sånn korkepåsetter.
Da ble det 4 store flasker og 3 små, og fatet står til karbonering. Så om en liten uke nå, så er det ferdig øl. Hvis du likte denne videoen her, trykk liker. Hvis du har noen spørsmål eller kommentarer, kommenter. Og hvis du har lyst til å se flere av mine bryggevideoer, trykk abonner. Skål! Ha det bra!